Vi er Stig i Spill UB. Vi vet at det kan være litt vanskelig å bli bedre kjent på videregående skole, derfor hadde vi lyst til å lage et spill for å hjelpe VG1-elever å bli bedre kjent med hverandre. Så vi har utviklet et Stig i Spill med en liten vri, der hvis du kommer til en fane med en farge på, så skal du trekke spørsmål med tilsvarende farge og svare på det spørsmålet. Vi har litt forskjellige kategorier med spørsmål. Vi har dilemma, jeg har aldri, og vanlige bli kjent spørsmål. Stig i Spill UB ønsker ikke å lansere et produkt som står i veien for FNs bærekraftsmål. Produktet våre skal løse problemer, og prosessen skal ikke krysse andre problemer underveis. Vi skal lage disse spillene av papp fra brukte pappesker og male steiner og bruke det som spillbrikker. Slik er vi bærekraftig. Gjenbruk er avgjørende for en bærekraftig produksjon, og dette vil vi jobbe mye med. Det er mange sosiale verdier som er obligatoriske for et godt klassemiljø. Vi i Stig i Spill UB har nylig gjennomført en markedsundersøkelse på nåværende VG1-klasser, der resultatet viser at det er et behov for vårt produkt. Verdier som trygghet, fellesskap, trivsel og inkludering er få av mange gode eksempler som hver enkelt elev er avhengig av å passe inn i sin nye klasse. Med disse verdiene vil klassemiljøet sitte, og følgen av et godt klassemiljø er bedre læringsvilje, bedre trivsel, skolelyst og bidrar til en mer sosial hverdag. Hvordan disse verdiene skal utvikle seg er simpelt. Et godt klassemiljø vil gjøre din hverdag enklere. Du kan by mer på deg selv, dele alt med dine medelever uten å bli dømt for det. Det skaper en trygghet som vil gjøre din hverdag lysere. Det er det vi i Stigespillet brenner for, så vinn en venn med vårt nye Stigespill.